med strikk, festet i vegg, eller i vegg, eller dør. Så i dette tilfellet så bruker vi døra. Festet rundt dørhåndtaket. Går en passe stykke ut fra døra, sånn at det strammer greit. Og så strekker vi armen ut og hindrer rotasjonen som skapes og vil dra meg rundt den veien. Den er ut.